Norge har investert over en halv milliard kroner i selskapet Green Resources, en norsk bedrift som har plantet store mengder trær øst i Afrika. Og planen var å redde klima og skape jobber i utviklingsland. Men plantasjen har vært et pengesluk og har skapt store konflikter. Mange lokale bønder har mistet matjorden sin. Varm velkomst, men stemningen snur når plantasjene blir tema. Myndighetene har gitt skogselskaper bruksrett til store områder. Tusenvis av bønder nord i Mosambik har mistet dyrkbar jord. En av dem er Alif Aidi. Okay, esse era a estrada que nós passávamos, né, para as nossas machambas. Começava daqui, ali, assim, até pouco dessa colina. I flere generasjoner har familien dyrket mais, bønner og poteter her. São muita gente, 200 tal pessoas que estavam nessa margem, porque as outras pessoas ainda produzia de outra margem. Matjorden til bøndene i området ble for over 10 år siden offret for trær som skulle vokse fort. Norske Green Resources ville plante trær i stor skala for å binde opp karbon. Salg av klimakvoter og tømmerproduksjon hørte også med. Selskapet har gått med milliardunderskudd. Vanligvis kjører Alif Aidi moped til den nye åkeren sin. Denne gang får han sitte på med NRK. Kjøreturen tar nesten 2 timer. Før kunne bonden høste avlingene og bære maten hjem på hodet. Men så kom skogselskapene. Nå bor han i en liten stråhytte i flere uker om gangen, 4 mil borte fra kone og 6 barn, når han jobber her. All the land holdings that we have acquired in Mozambique have been acquired through a fully legal process. Proximity of labor and proximity of roads are a prerequisite of being able to run any business. And but why she quelle fatur la kuno ne utoka kuno ndo maputu maputu Johannesburg Johannesburg ni wele uja utula kuojilo. I 2017 dro Alif Aidi fra Mosambik til Norge sammen med miljø- og landbruksorganisasjoner. På Stortinget fortalte han norske politikere hvordan plantasjene har påvirket livene til folk. I Oslo fikk han også møte Norfund. Det statlige fondet gikk i 2018 inn på eiersiden for å redde Green Resources fra konkurs. Green Resources viser hvor krevende det kan være å investere og bygge virksomheter i land som Mosambik. Basert på det vi vet i dag om de utfordringene det selskapet har møtt, så hadde vi ikke gjort investeringen nå. Men det vi gjør er vanskelig, og vi skal fortsette å gjøre krevende ting. When there was a change in shareholding, we did a review of the land holding and we did a review of the business plan. So we had to make a decision, where do we want to concentrate our activities? Green Resources besluttet å returnere 228 000 hektar i Mosambik til staten. Men der selskapet har aktivitet, er folk misfornøyde. Misnøyen dreier seg blant annet om forsinket lønn. Vi spør hvor mange som ikke har fått lønn de har krav på. Green Resources erkjenner at lønnen til 15 arbeidere var flere måneder forsinket. Selskapet sier at disse arbeidet for en underleverandør og forsikrer at alt skal være i orden nå. I tillegg til betalte jobber har Green Resources blant annet finansiert skolebygg for å gi tilbake til lokalsamfunn. There is the taxes we pay in the country, there's the social development that's come through Green Resources, there is the overall sort of economic impact that the company has. So there's a whole wide range of benefits flowing from our business. Selv om norske investeringer fikk konsekvenser for ham, er bonden positiv til treplanting. Det er måten det er gjennomført på han er kritisk til. Essa coisa de tirar as pessoas nas suas machambas não era bom. Deveria procurar outra forma, né? De que ver qual é a área que não está ocupado.